Hello boys, se hva jeg har fått låne. Lillehammersport har vært så snille å låne meg en sykkel, så jeg kan prøve litt downhill også. Ikke bare kjøre ski. Lillehammersport da. Åh, love you boys. Jeg har syklet én gang før, så det her er litt, kanskje litt for high-tech sykkel for meg, men eller må vi kanskje ha det, jeg vet det. I don't know. Så nå skal vi mic up, få på noe POV, og så skal jeg trille meg nedover fjellet på en sykkel. Det høres veldig gærent ut. Sånn, vet du. Nå tror jeg vi er good. Eller, hvis vi ikke er good nå, da vet jeg ikke, ass. Få på seg litt handsker. Arbeidshandsken heter far. I faen, den stikkerne er kul, ass. Jeg tror ikke dere ser så mye, ass, men det får bare gå. Nå må jeg bare kjenne litt på stikkerne. Vi starter med familieløp. Ok, hvordan gjorde jeg det her? Det var jo ikke så ille. Jeg trodde det skulle være kjempegørmete. Det her var jo egentlig ganske ok. Og så må jeg begynne å vende meg til å bremse med en finger i stedet for å holde på med to. Jeg kjører kanskje litt fort til hvor ukjent jeg er. Oi! Ok, jeg gikk litt unna så til at jeg aldri har kjørt en løype her. Oi! Jeg vet ikke om jeg sa det i sted, men dette er min andre dag på downhill. Family life. Jeg er egentlig litt glad jeg begynte med denne, ikke noen andre. Ok, det gikk. Jeg var ikke så clean som så lyst da. Nå skjønner ikke jeg hvor jeg skal. Jeg skjønte ikke hvor jeg skulle. Jeg ble spruta masse i halsen. Jeg vet ikke hvordan jeg svinger. Det her var noe for seg selv. Ja, det var gøy da. Begynner litt igjen. Første unna. Jeg merker at jeg klarer ikke å svinge for fem flate øre, vet du. Da er vi på toppen. Ok, Motown. Det er andre runden. Kanskje litt heavy. Jeg ser jo nesten ikke en dritt. Woo! Oi! Det var den. Ok, jeg trodde kanskje jeg skulle prate litt mer, men jeg merker at jeg har nok med å prøve å overleve. Hopp! Oi! Ja, men hvordan har dere det da? Hopp! Frem på! Det var faktisk litt sketch. Bakhjulet! Nei! Jeg aner ikke hva jeg driver med, skal jeg være ærlig. Det var mye tyngre. Men bare... Det da var døden faktisk. Det der føltes ikke helt trygt ut, skal jeg være ærlig. Oi, oi! Motown da. Eller fortsettelsen på Motown. Hvordan heter det? Jo, Mo's in town. Det er veldig lus, merker jeg. Jeg har ikke helt kontroll på hva jeg driver med. Ok. Ja, veldig frem på den siste kuren her. Jeg ser jo ingenting! Jeg ser ingenting! Ok, den her var veldig sketch. Der var den kul da. Oi. Jeg ble helt sliten, jeg kjenner. Uten briller. Så kanskje jeg ser litt. Dette var mye bedre. Nå har jeg tatt av brillene. Oi, det er real style! Ok, her er det fokus. Da gikk det mye bedre, jo. Faen, det var nice. Ok. Hoppa. Jeg merker jeg plukker opp sykkelen. Jeg tar liksom ikke en bunny opp. Kanskje sånn som jeg burde, da. Da var det sau!
Jeg ble helt andpusten. Oi, oi. Oi, se her da. Clean. Vi tar en litt roligere enn flow-kleip. Flow-kleip. Flow-kleipen. Ah, skline sete. Det begynner å bli litt kaldt, altså. Vi har ikke tatt mange turer, liksom, men... Å, oh, fy faen, jeg kjører. Nå kjører jeg dårlig, altså. Ok, I need to lock in for a second here. Rio de Janeiro! Rio de Janeiro! Nå spruta det litt opp I drunnen, ja. Det her litt små svinger til å gå så fort, kjenner jeg. Men ikke... Det gikk bra. Jump! Det her var egentlig ganske gøy, skal være ærlig. Men vær I dag, det ikke så jævla faen. Her det glatt sikkert. Det sikkert kjempeglatt. Men det var bare I dag jeg kunne, så det var litt sånn... Eller, jeg skal sykle snart igjen også. Men nå, det ble liksom bare... Hva skal jeg si? Det var nå hvis jeg først hadde lyst til å gjøre det, da. Jeg klarer ikke å prate engang, vet du. Sorry, ass, men... Alt på takk vel. Den spruta rett I trynet mitt, jo. Hadde ikke nok fart. Faen, jeg tror jeg skal ta meg en runde på pumpchecken, ass. Ok, how you do this, I don't know. Faen, jeg merker, jeg får ikke fart. Ok, greit, der fikk jeg litt fart. Bumpa! Bumpa, bumpa! Ok, nei! Ok, fokusere mer på birms. Jeg tok kanskje litt I dosering nå. Det var ganske solid. Jeg klarte ikke å klare den. Der skler jeg med stein. Den har fått så jævlig bra ut! Den har følt så dritfett ut, de to manualsa. Hallo! Oi, faen, hvem som har kjørt her da? Action! Behind the scenes. Nei, vent da. Får du... Audun! Faen, hvorfor gjør vi ikke det her om vinteren? Med skiboots? I vannet. Nei, vi får komme oss opp og holde varmen igjen. Messi. Nei. Se på den fete sykkelen her da. Hallo, liksom. Det sak? Nå stoppet vi litt for å drikke. Bare... Bytte batteri på gårdplanen, men jeg kjenner at jeg skikkelig kald. Nå føler jeg at svingene mine begynner å bli bra. Manual! Fy faen, noe fett! En av manual til. Manual! Jeg holder på å skli ut med rumpa! Manual! Oi!
nå vet du, uten briller, så gikk den her som bare juling. Åh, ok, greit. Nå, jeg følte jeg fikk litt teke på det. Så er det synd at jeg er så blaut som jeg er, kjenne. Jeg føler meg 5 kilo tyngre også. Parkleipen. Rio de Janeiro! Rio de Janeiro. Fan, det er tempo nå, altså. Nå snakker vi som bare juling. Åh, det gikk litt fort. Sånn. Oi, oi, oi. Nå er jeg blaut. Nå er jeg klissblaut, faktisk. Men altså, sted. Nå begynner jeg å bli gjennomvått. Jeg tror vi skal kjøre nedover nå. Cruising down street in my 6-4. Yo-yo! Nameless! Har du lyst til å få ditt navn på denne... har du lyst til å sponse dette hullet? Og jeg hadde plutselig en sekk på ryggen, kjente jeg. Åh, det var litt mye steiner for mine. Åh, nå er det noen som finner... Nå er det noen som har fyret her peisen her, og det hadde vært så sinnssykt digg. Her var det hjelmete. Selvfølgelig siste delen av parken. Her er det glatt! Jump around! Jump around! Fan, de der vannpullene er pu. Prate og sykle var ikke like lett som å kjøre på ski og prate. Danger zone! Den siste nedturen der, det var nedtur. Nei, det var ikke nedtur, men fy faen, det var slitsomt. Men det var gøy da. Jeg skal garantert sykle det til når jeg har vært så heldig å få låne. Og takk igjen til Lillehammer Sport. Appreciate.